Velkommen til Bynnpodden. I dag har vi storfint besøk av daglig leder i Samskipnaden og ordførerkandidat i Høyre, Hans-Petter Kvål. Og velkommen til oss, Hans-Petter. Takk skal du ha. Og hvem han, Hans-Petter? Jeg registrerte at du hadde en periode som FN-soldat i Libanon. Det må jo ha formet deg ganske godt. Nei, det er så lenge siden at man har nesten glemt det, men... Det var jo faktisk, jeg var på Indre Troms på førstegangstjenesten, og syntes det her hørte spennende ut. Og så er jo det at det å være FN-soldat, man kommer inn og skal være en sånn megler i en konflikt, og det er jo ingen konflikter som er mer konfliktens mor enn Midtøsten, Israel, Palestina, den biten der. Så det synes jeg hørte kjempespennende ut, og så trengte de vognførere, og jeg var det. Så jeg hadde bare halvparten av militærtjenesten min, så reiste jeg ned. Så jeg fikk betalt halvparten, så jeg synes jo det var en opplevelse. Som 20-åring så er jo det fantastisk. Hva du lærte der? Var det noen hendelser som du lærte deg noe? Eller var det bare alt, altså summen av det? Ja, det var noen summen av det, men kanskje det som jeg sitter mest med, det var jo det kameratskapet som man etablerte der nede. Og så var det at når jeg kom ned dit, så hadde jeg en idé om at Israel var de litt sånn som hadde rett. Det forsvant fort. Og det er litt sånn at når du ser en liten bit av et rom, en lysstripe inni et rom, så kan du fortelle hva som er i det rommet. Når du slår på lyset og du har masse ting, så ser du at her er det vanskelig å forklare. Og det er litt en følelse når du kommer dit ned. Du har en idé om hva som er rett, og så ser du at det du trodde er jo bare en pitteliten bit. Mm. Konflikten er så enorm, og jeg egentlig hater fostret opp med morsmelker fra begge sider. Og det er så mange aktører som er med i spill, og det er stor politikk, og det er tragediene fra enkeltmenneskene. Og, så det ga meg litt sånn en... ting er ikke så enkelt. Ting har ofte flere sider, og det å forstå at jeg kan mene en ting, og så er det en annen som mener stikk motsatte. Begge tingene kan være rett. Det må jo være veldig relevant til politikken i dag. Ja, det er jo det. Sant? Fordi at det gjør jo at du aksepterer og forstår andre sitt syn, og synes det er helt greit. Når du setter en kopp midt på bordet, så ser du en bit av den, og jeg ser en bit av den. Begge er rett. Men vi har forskjellige syn. Og det å jobbe med politikk, de aller fleste som jobber med politikk, de gjør det fordi at de har lyst til å gjøre forskjell. Og derfor er det gøy å jobbe med politikere. Og så er vi jo uenige til tider og kan krangle. Men i Norge så er det stort sett politikken sånn at vi har kranglet ferdig, så går vi ut og tar oss en øl eller en kaffe etterpå. Men du har jo til daglig en jobb på Samskipnaden. Kan du fortelle litt om den reisen som har vært der? For dere har levert utrolig gode resultater over lang tid nå. Ja, og det er jo egentlig en fantastisk jobb, og det er med tungt hjerte jeg sa ja til å stille som ordførerkandidat, og kanskje måtte slutte i den jobben, fordi at det er nesten som å drive en liten kommune. Vi har boliger, den største boligutleier i Nord-Norge, vi har den største kafédriven, vi har jo en 25 kaféer, kaffebarer, rådgivningstjeneste med psykologer, sosionomer, vi har store idrettsanlegg, største i Nord-Norge har vi bygd i Tromsø her, og Så det er så mangslungen til det tilbudet vi har. Og vi har 7 barnehager. Så det å få lov å være i den der du driver litt politikk, litt business, og skal tilrettelegge for en ny generasjon unge folk, det synes jeg er kjempemeningsfullt. For du har jo 450 ansatte i den her, ikke så? Ja. Og det er jo... Ja, det er jo som du sier selv, det er nesten som en liten hær som skal styres. Og nå skal du inn i politikken, og da er det egentlig en enda større hær som skal styres på sett og vis. Hvordan er det å lede så mange mennesker? En ting er at man gjør det fordi at man har masse dyktige folk. Og kanskje den største jobben til en leder er jo å sette litt retning og visjon, og plukke de gode medspillere. De som skal være med og inspirere. Jeg er heldig som har så mange dyktige folk som brenner for jobben, som brenner for å gjøre en forskjell for studentene.
veldig mange er det første gang man flytter hjemmefra. Så er det jo litt sånn foreldrene der borte, som skal legge til rette. Så alt det vi gjør, gjør vi jo fordi at de som kommer hit, studentene, om det nu er Harstad, eller Longebyen, eller Tromsø, eller alt, at, at de skal ha det bra. Har de det bra, så kan de gjøre et godt studie. Så vi på en måte den tilretteleggingsbiten. Men det jo, jeg synes jo det kjempegøy å jobbe med så mye folk. Det å kunne få resultater. For det har vi gjort. Vi har jo virkelig fått store resultater. Vi har fusjonert med tre andre samskipnader på de siste årene. Vi har jo investert for 800 millioner de siste 4-5 årene. Og har planer for 8000, en milliard til de neste 5 årene. Og siste jeg gjorde i går når vi hadde styremøte, det var jo at vi vedtok bygging av et stort digert studentbolig i Longebyen. Så bare det å få lov å være med på teamet til så mange folk, og se hva vi klarer å gjøre sammen, det synes jeg fantastisk. Fra militære og Libanon til å lede den arktiske samskipnaden, det må jo ha vært noen steg imellom her. Kan du ta oss litt gjennom hva du gjorde for å komme dit du er i dag? Da? Ja, av og til så føler jeg at jeg har hatt en mening med det, og andre ganger så ser jeg at det har jo egentlig veldig tilfeldig. Jeg gikk jo på Handelshøyskolen i Bergen, og hadde egentlig begynt der fordi at jeg ikke visste hva jeg hadde lyst til å bli. Men hvis man gikk der, så kunne man jo velge. Det var tanken, og tanken har jo vært egentlig alltid, ikke kjøre inn i en blindvei, men velg noe som åpner opp andre muligheter. Og så blir noe ting til etter hvert, og hvis du gjør en god jobb, så går det bra. Og gjennom hele oppveksten så har jeg flyttet veldig mye. Så det har gjort at jeg har tatt røttene med meg og plantet dem der jeg har vært. Og det ser jeg jo at det har egentlig fortsatt når jeg er i arbeidslivet. For jeg er veldig til stede der jeg er i den jobben jeg er, og glemmer nærmest den forrige jobben. Og er veldig sånn company man der. Og så, hvis jeg bytter jobb, så er det der jeg er. Så etter Handelshøyskolen så var jeg lærer noen år i Tromsø. Tromsdalen videregående på markedsføring og regnskap. Så traff jeg nå min nu kjære, som jeg har vært gift i 25 år. Og så, når hun var ferdig å studere, så sa jeg opp jobben. Og så jobbet vi litt, samlet litt ekstra inn penger, og så kjøpte vi enveisbillett til Hongkong. Og det var jo litt for at jeg hadde lyst til å dra ut på en reise som ikke hadde noe sånn slutt. Annet enn slutten var når du var klar til å, eller hadde brukt opp pengene. For tanken at du skulle være borte 4 uker, og så skulle du komme tilbake, det var ikke helt. Så det er tanken om bare slenge seg ut i et eller annet som vi får se hva det blir. Så hadde vi noen venner som var i Hongkong, så vi hadde det som startpunkt. Enveisbillett til Hongkong, og 5 måneder etterpå så kjøpte vi returbillett og dro tilbake. Da fikk jeg med meg at du faktisk på slutten begynte å kjede deg litt. Så du er glad i arbeidet. Ja, og så er jeg jo samfunnsengasjert, og det gjør jo at når du sitter på en strand, og det er blå himmel, og det er 30 grader hver dag, og du snakker om de samme tingene med de samme folkene du møter, liksom hvordan er det, hvordan er maten her, og hvordan, så blir det jo litt kjedelig når du har lyst til å være med på å utvikle noe. Men det er jo fantastisk, det er spennende. Vi reiste jo langt inn i Kina, og rundt omkring på Filippinene, på forskjellige øyer, og opplevde jo masse. Så det vil ikke være foruten. Er ikke det noe å ta med seg den kulturen og det mangfoldet som er i Kina tilbake hit også? For du har sikkert gjort deg noen erfaringer når du var der nede. Ja, og det å se at du kan faktisk, det er ingenting som er rett eller galt. Det er mange måter å gjøre ting på, og folk lever på veldig forskjellige måter. Og veldes forskjellige ting. Det er jo kanskje litt det med at jeg er en høyremann. Jeg synes jo at det er viktig at folk gjør sine valg. Hva som er bra for deg eller deg eller deg, sant? Det vet jo dere. Og det kan godt være at dere gjør valg som er feil. Men det er jo opp til dere å gjøre de feile valgene. Av og til så må man jo gjøre det. Og
det er mange måter å leve på. Det er mange måter å gjøre ting på. Mange forskjellige styreformer. Det, jeg tror vi skal være litt ydmyke i Norge og si at det er bare våres måte, våres demokrati er det beste i verden. Ja, det passer veldig godt for oss. Men det er ikke sikkert at den passer andre plasser i verden. Men er det derfor du er en høyremann, den friheten du snakker om, ligger det liksom nært til hjertet hvorfor det ble akkurat høyre? Eller er det andre episoder eller verdier som gjør det? Jeg tror nok at det er en av de sterkeste verdiene. Det, og som vi snakket om tidligere, at vi ser ting på forskjellige ting, sider. Jeg tror ikke at et system passer alle. Jeg tror ikke at en løsning for at man gjør det på den eller den måten er det som er den beste. Jeg tror på mange løsninger. Fordi at vi er så forskjellige. Vi har så forskjellige utgangspunkt. Vi skal forskjellige plasser. Da må man finne individuelle løsninger. Og det er nok det som ligger i ryggmargen hos meg som høyremann. Det at skal du ha en skole som er opptatt av skole og utdanning, så er jo vi som førsteklassinger, så er man veldig forskjellig. Noen er kommet langt, har lært å regne hjemme, andre kan ikke det. Og jeg tror ikke at en metode er det som løser. Jeg tror vi må finne litt mer sånn individuelle tilpasninger. Og så er det selvfølgelig en balanse med at vi skal ikke ha 24 klasser i en klasse. Men vi må gi mer tilpasset undervisning. Sliter du med et eller annet, så skal du få det fort, så du kommer deg opp på et godt nivå. Du er jo nå ordførerkandidat. Kan du ta oss tilbake til det tidspunktet hvor du får den telefonen, om du ønsker å stille? Hva tenkte du? Var det en enkel avgjørelse? Eller hva går gjennom hodet når du får den forespørselen? Ja, det kom like før jul. Og jeg har jo vært spurt tidligere. Da hadde det har ikke passet. Enten så hadde det vært med jobb eller barn eller andre ting. Nå hadde jeg egentlig ingen sånn unnskyldning. Og jeg må jo innrømme at jeg hadde faktisk tenkt på det et år før. At det kunne være noe som hadde vært interessant. Men så har jeg hatt så mye på jobben. Så mye andre spennende ting som hele tiden har skjedd. Og så hadde Høyre en god kandidat. Og da tenkte jeg at det er det viktigste. Jeg har jo, selv om jeg har vært høyremann i 45 år og hatt masse forskjellige verv og så videre, så er jeg jo ukjent for mange som høyremann. Fordi at det har ikke vært jeg som skulle ha frontet de tingene. Og det har ikke vært, jeg har ikke hatt behov for å skulle skinne på den scenen, fordi at det har vært andre. Det har vært mer at jeg synes at partiet er viktigere. For jeg jobber for den saken som vi har der. Men når det kom, så var det jo veldig mye. Hva gjør jeg nå? Kan jeg si nei til en så fantastisk mulighet? Jeg elsker jo å se om man klarer å få gjøre en forskjell, gjøre litt ekstra. Og det å da ha Tromsø, at man, den største byen i Nord-Norge, og jeg er egentlig Nord-Norge, er inne i mitt hjerte, og man kunne gjøre en forskjell der. Gjøre den til en bedre by. Gjøre Tromsø til en viktigere plass i Norge, i den arktiske zonen, som både innenfor forskning og miljø og utvikling på næring. Jeg tror vi har mye mer potensiale enn det vi har tatt ut. Og det var litt som eldstebroren min spurte, ja, hvorfor skal du gjøre det? Kan ikke noen andre gjøre det? Du måtte ta noen runder. Det, ja, men jeg tror faktisk at jeg kan gjøre det forskjell. Alt det som jeg har gjort til nå passer egentlig inn i det å kunne gå inn i en ordførerrolle. Det å være med og prøve å bygge noe større. Jeg jobber med samferdsel, jeg jobber med helseadministrasjon, driver jo barnehager, boliger, så mye av de tingene, bakgrunnen min, tilsier at det her hadde passet fint.
fordi at du er jo med da å bygge egentlig det som den erfaringen du har fra samskipnaden er jo at du har vært med å bygge opp det som faktisk også er fremtiden vår, menneskene. Ja. Og nå er det liksom, nå skal du sette det, du snakker om det laget og bygge liksom det, det blir liksom Nord-Norge-mann, du ønsker å bygge Nord-Norge som laget, og fortelle det i langt større grad. Ja, og jeg synes jo at det er ingen plasser som er bedre enn Nord-Norge, og det er ingen plasser som er bedre enn Tromsø. Og hvis vi da klarer å bygge Tromsø som et enda sterkere senter, og et Tromsø som er raus overfor naboene, det vil si nabokommunene, regionen som vi er i. Av en eller annen grunn så er det veldig mange som ikke liker Tromsø. Og da tenker jeg at, ja, men da skal vi gå inn oss selv og spørre, hvorfor det? Er det fordi at vi tar for mye plass? Er det fordi at vi er for sulten? Og jeg sier ikke at vi ikke skal være sulten. Men en storebror tar vare på de yngre søskenene. Og Tromsø skal være den storebroren som skal gå i krigen for de andre. Og på den måten så blir vi sterk sammen med regionene rundt. Vi i byen, vi har jo også et stort hjerte for Nord-Norge og Tromsø spesielt, og litt derfor vi gjør det her. Og vi er veldig interessert i å vite hvordan skal Tromsø se ut om de neste 5 årene. Hva har du tenkt til å gjøre med byen hvis du kommer til roret? Jeg tror faktisk at byen vil være annerledes, ikke bedre eller dårligere, om vi får et borgerlig flertall eller et sosialistisk flertall. Det tror jeg. Det er noen veivalg. Og, det som jeg er opptatt av, det er jo at vi klarer å skape en by som inkluderer alle. Som vi, der vi får alle kreftene med på å bygge. Jeg er ikke av den som ønsker at vi skal isolere kommunen og si at det er bare kommunen som skal gjøre de oppgavene. Jeg tror at innbyggerne og Tromsø vokser hvis vi klarer å ta inn over oss alle, om det er private, om det er ideelle, andre foreninger og kommunen sammen til å bygge det her. Og da går du rett i kjerna på, skal du ha private aktører som skal levere tjenester? Jeg tror vi trenger det mangfoldet. Det er det mangfoldet som gjør oss rik. Og vi har oppgaver i kø. Så vi trenger egentlig alle mann på dekk for å løse de oppgavene. Så det å bruke det mangfoldet er jo en ting for å få den veksten. Jeg tror jo at vi er nødt til å selvfølgelig rydde opp i økonomien. Men det er jo ikke en sånn politisk agenda. Det er bare noe man er egentlig nødt til å gjøre. Fordi at alle vet jo selv, privat, har man dårlig økonomi, ja, så man kan jo ikke prioritere noe. Da blir det hverken ferie eller ja, men, andre ting. Sant? Du må gjøre det. Og vi vet jo at med en kommune med dårlig økonomi, da er det de svakeste det går utover. De sterkeste, de har ikke behov for kommunen på den måten. Det er de som trenger det mest, det går utover. Og det kan vi ikke. Det er ikke en kommune som jeg har lyst til å bo i. Og jeg tror vi må skape en kommune der folk har lyst til å være. Vi skal selvfølgelig ha en god skole, og da tenker jeg jo, vi har en god skole i Tromsø, men vi kan bli bedre. Vi skal satse enda mer på kompetanseheving, og vi skal gjøre noe som er brennt for den tidlige innsats. Det at du får en individuell tilpasset undervisning tidlig. Det skal du gjøre de første årene, ikke når du kommer på ungdomsskolen. Så du skal måtte sette enda mer ressurser der. Og du skal ha en helseomsorg der du har et mangfold som leverer. Kommunen må bli mye flinkere til å bestille og stille krav til både kvalitet og hva de skal levere. Men for å få byen til å vekse, så må vi tilrettelegge for boligutbygging. Og gjerne sentralt. Vi har jo vært ute og sagt at denne strandbyen på andre siden av brua, der kan man tilrettelegge. Der blir det fort plass til et par tusen boenheter. Vi har sagt at på Valhall, det er et stort digert område. Der er det plass til veldig mye boliger. Begge de her områdene er tett på sentrum. Du trenger ikke noen annen transport enn du kan gå eller sykle. Det gjør jo at byen, det er mer interessant å bo. Og du tilrettelegger sånn at du ikke blir så vanvittig dyrt å bo her.
Og sånn på Alfheim så tenker vi at hvis vi tar og tilrettelegger for boliger der, selger området til boligutvikling, så kan vi bruke de penger som vi tjener på det kommunen til å bygge idrettsanlegg rundt omkring i bydelen. Fordi at det er et idrettsanlegg der, som knapt nok kan brukes, fordi at det er så falleferdig, og det kan bare brukes litt om sommeren. Så du ønsker rett og slett å øke denne boligbyggingen. Er det på bakgrunn av det prisnivået vi ser i Tromsø? For det er jo på landsbasis er det ekstremt høyt, og det er jo mange som har det vanskelig å komme på boligmarkedet. Er det et tiltak for det, at man skal regulere flere områder for bolig da? Ja, det er tiltak for det. Vi må få prisene under kontroll, sånn at folk har råd til å flytte hit. For hvis ikke, så stopper tilflyttingen til Tromsø. Hvorfor skal du flytte hit? Kan ikke du flytte en annen plass da? Når det er så dyrt, og du får ikke, unge folk får ikke råd til å etablere seg. Og du har ikke råd til å leie heller. Sant? Så vi må utvikle flere større boområder. Og så mener jeg da, at man kan utvikle områder på Kvaløya. Men da må vi få en ny Kvaløya-forbindelse. Og der er det store områder som er tett på hvis du har gode forbindelser. Kan du si litt om deres tanker rundt nettopp Kvaløya-forbindelsen? Hva mener dere den beste løsningen for byen nå? Er det en parallell bru, eller er det andre alternativ som er bedre? Vi ønsker jo å få utredet og fått sett på muligheten til en forbindelse, enten om det blir bru og via Håkøya eller en tunnel. For å se det området der er et stort interessant område å utvikle. Og da får du et alternativ som er ikke rett ved siden av hverandre til Kvaløya. Og vi trenger en bedre løsning til Kvaløya, fordi at nå er det stoppet på boligutbyggingen der. Og så kan man si at ja, hvis du sette opp bompengeprisen så mye at folk ikke kan velge bilen, så vil man ikke kjøre, sant? Og da løser man det. Men vi tror jo at vi kan gjøre begge delene. Vi skal ha en byvekstavtale som gir et bedre kollektivløft, som åpner opp for gode gang- og sykkelveier, som sikrer skolene. Men vi må nok ha flere tanker i hodet. Og jeg tenker at en forbindelse til Kvaløya via Håkøya vil være et godt alternativ. Kan du tenke på nye løsninger som på Vestland, spesielt den er veldig god på det med elferge og elbåter. I Tromsø før forbindelsene kom, så var det jo bare båt. Og man klarte seg jo høvelig godt med det, og man klarte nå å bygge en by her på det. Hva tenker du om en sånn type løsning, hvor man frakter til og med turister ut til Kvaløya, ut til båthavna i Tromsdalen med en sånn type infrastruktur. Kan være ganske eksotisk på tur til jobb med en kaffe i elferga. Ja, hvorfor ikke? Og hvis vi bygger ut Strandbyen på andre siden, vi har bygd ut masse utover Strandveien ut mot Bjerkaker. Vi har bortover mot Kroken, vi har på Stakkevollan en passasjerbåt, elbåt gjerne, som går i skyttetrafikk gjennom her konstant. Det må være fantastisk. Jeg kan spasere ned på jeg bor bort på Bjerkaker. Ned på stranden der, gå ombord og så frakte seg bort til universitetet. Eller til sentrum da, hvis jeg skal bli ordfører. så stopper jeg på verftet og stopper på andre siden på Strandbyen, som er en sånn her nærmest som bybåt. Ja, så det er jo den trikken som vi har letet etter, bare at vi har den i sjøen. Ja, så kommer vi ikke. Vi er jo en kystby. Ja. Nei, altså, jeg mener helt klart mulighetene ligger der for det, fordi at vi, som du sier, vi er jo en kystby. Vi bor på, konsentrert på en øy her, så vi har jo infrastruktur i massevis i mine øyer da, kontra at vi skal bruke mye penger på mer infrastruktur. Men jeg ser kanskje på det som et fint tilskudd, i hvert fall. Ikke at man skal velge det ene eller andre, men at det kunne vært et tilskudd. Nei, jeg tror at vi må tenke i langs flere linjer. Det er ikke bare vei, eller bare buss, eller bare sykkel. Vi må prøve å få det mangfoldet som gjør at byen blir interessant å bo i. Og at det blir bra, at den vokser også. Men det her er jo et prosjekt som i seg selv er lengre enn 4 år. Det her er jo et prosjekt som
tar kanskje 10-15 år hvis, ja, hvis vi skal få den helheten som vi ønsker av Tromsø og Nord-Norge. Men hvordan tenker dere i forhold til det? For dere, nå er det jo en periode på 4 år som er tanken. Ja, hva vi skal gjøre på 4 år? Ja, nei, altså hvordan skal vi få til de lange linjene på 4 år? Ja. Jeg tenker at hvis vi begynner med å utvikle de områdene som jeg snakker om her, så kan det godt hende at ikke vi ikke får begynt å bygge på dem før om 4 år. Men hvis vi ikke starter i dag, så tar det enda lengre tid. Vi må starte med en del ting, og min erfaring er at når du legger trykk og prioriterer og setter i gang, så går det raskere enn det du hadde tenkt. Fordi at du får folk til å gå i den retningen, og da får vi litt trykk. I løpet av de neste 4 årene så får vi en byvekstavtale, vi får en satsing på kollektivtransport, vi får ordnet opp i Stakkevold og Strandveien, vi får jo tatt en del knutepunkter. Så på 4 år så kan det bli ganske mye bedre på transportsiden. Vi får utviklet de her byområdene, boligområdene, som gjør at du får boligprisene går ned. Nå kommer jo verftet for fullt, og det blir bygd mer i sentrum her. Man har planer, så vi må prøve å speede opp de planene. Vi trenger flere boliger. Og så mener jeg jo det som for så vidt de som sitter her nå hadde planer om å gjøre, det å få bygd flere boliger for kommunen. Men det er ikke sikkert at det er kommunen som skal gjøre det. Vi skal tilrettelegge for at vi har de boligene. Så kan vi få andre til å gjøre det, og så kan vi legge til rette for at de som trenger det får seg bolig. For du har jo den saken der, alle vil jo ha endring på sett og vis, men det er ingen som vil betale. Nei. Hvordan må man få til et samarbeid mellom næringsliv og kommune på et helt annet nivå enn det vi har hatt til nå, eller? Jeg tror vi må få næringslivet med på den utviklingen. Og da må vi, som jeg innledningsvis sa, jeg ønsker at alle sammen skal kunne bidra. Og hvis kommunen blir en motor, det er jo faktisk, det skal være en motor, det er det. Det er jo 6-7000 ansatte og handler varer for et par milliarder. Hvis de er flinke til å bruke næringslivet rundt, bruke universitetet med den forskningen som skjer, til å utvikle både nye tjenester og kjøpe tjenester i markedet, så kan man på den måten være med på å bygge opp det private næringslivet i byen, som vi trenger. Vi trenger jo, vi snakker om 2000 arbeidsplasser, ja, men da må jo kommunen være med på å bidra til det løftet. Vi kan ikke bare si at, ja, vi er enige om det, og så skal vi sette en mur rundt kommunen og si at kommunen skal gjøre alt selv og selv. Da må kommunen være en drivkraft til å få det til å skje. Få den der blomstringen. Og så tror jeg at vi kan være mye flinkere til å utnytte universitetet for det det er verdt. Det er et digert universitet midt i sentrum av Tromsø. Vi kan bruke det enda bedre. Det har en enorme potensiale. Tromsø har vokst fordi at vi har fått universitetet. Men jeg føler at kommunen ikke har gjort så veldig mye for det. Man har egentlig bare tatt fruktene av det som har skjedd. En aktiv kommune overfor universitetet vil kunne skape nye satsinger. Hvilke muligheter ser du i næringslivet? Vi har pratet mye om infrastruktur nå, men noen må jobbe med noe også. Hvor synes du de største mulighetene er fra sånn business-perspektiv da? Er det noe du vil ha startet i dag? Eller? Vi vet jo de klassiske næringene selvfølgelig, som er maritim. Og ja, jeg tror vi har et mye større potensial innenfor den maritime næringen, og innenfor fiskeri, havbruk. Nå er det jo knapt nok noen ledige konsesjonsområder sørpå, mens her i Troms, Finnmark, er det mye flere. Vi kan få en vekst der. Og det er jo en fremtidsvekst, det er mat, det er sunn mat. Men vi må gjøre det på en bærekraftig og miljømessig god måte. Og så skal du få den balansen mellom kystfiskerne og oppdrett. Og det vi må gå, jeg skulle si sakte, men sikkert frem. For det her er en næring for fremtiden. Og da må vi se på at vi ikke går for fort frem, at det får noen negative konsekvenser. Men hvordan ser du på det som har blitt situasjonen i dag da, med det som har vært litt støy rundt nettopp det, hvordan oppdrett og kystfiske skal gå i lag da, hånd i hånd? Jeg har ikke noe
en dimensjonell løsning og si at det og det må vi gjøre, og så ferdig. Jeg tror ikke løsningen er å sette alle anleggene på land. Da kan andre drive med oppdrett bedre enn oss. Men vi må finne bedre måter så vi ikke får bort mye av den sykdomsproblematikken, ja, avfallshåndtering og så videre. Det er jo viktig at du sier, men med en gang du kommer på land og kan være nær til store markedene, så mister man jo litt konkurransefortrinnet, selv om man selvfølgelig kan bistå på teknologisiden og driften da. Ja. Det er klart at hvis du kan produsere den i Kina eller i USA, så gjør du jo det. Det er jo nærmere kunden. Så. Ja, og det er billigere arbeidskraft. Men da er det jo litt tilbake til det du snakker om universitetet, for det er jo ekstremt mye kompetanse der. Mm. Men ofte sitter jo den kompetansen uten at noen tar del i den kompetansen, for å si det. Ja. Vi skriver det veldig mye ned og i forskningsrapporter, men vi får det ikke kommersialisert og ut på samme måte. Nei, og universitetet har jo av og til blitt beskyldt for å være ikke tett nok på næringene. Nå tror jeg at faktisk universitetet blir mye, mye flinkere. De gjør en fantastisk jobb. Det betyr ikke at man ikke har et potensial. Jeg tror det er enda mer å hente. Og der må kommunen være en pådriver til å koble næringsliv mot akademia. Og få forskning, anvendt forskning til at man kan bruke. Så skal jo forskning både være anvendt og grunnforskning. Sånn. Man skal forske på ting som ikke man vet at man hadde behov for i dag. Og kanskje blir behov for det i morgen. Men vi må finne denne balansen. Vi trenger nok enda mer forskning i nye måter å gjøre ting på. Og vi er jo en arktisk hovedstad. Hvordan vi finner ut at vi skal drive med ting innenfor de områdene, den arktiske sfæren, har jo overføringsverdi til andre. Og der kan vi utvikle nye næringer. Og vi ser jo, det har jo vært mye på biologi og på sånne ting innenfor universitetet som har blitt næringer. Ja, for at i Tromsø så er det jo veldig mange offentlige ansatte. Universitetet er jo veldig stor UNN. Du er også samskipnad, og hvor mange ansatte. Hva kan liksom de neste næringen være? For at det er jo litt begrenset hvor mange flere vi kan ansette i det offentlige her oppe. Du nevnte det maritime. Reiseliv er også en næring som er på tur opp her. Hvordan ser du på potensialet der og i andre næringer? Jeg er enig med deg. Det er 45% tror jeg hørte neste offentlig ansatte i Tromsø, og det er ekstremt mye. Mm. Vi må få den veksten må vi få i det private. Jeg har ikke svar på hva det skal være, men det vi må i hvert fall gjøre som kommune, vi må legge til rette, vi må ha forutsigbare rammevilkår. Vi skal vite hvor er rammen og hva man skal gjøre. Og så må vi ha en ja-kommune som gjør det vi kan for å hjelpe nye næringer som kommer. Og så må vi som kommune legge til rette for næringsareal. Sånn at de som kommer kan få som passer rimelige næringsareal som man kan få bygd opp næringer. De store bedriftene, de klarer det alltid. Men det er alle de små. Og det er, i Nord-Norge og i Norge så er vi stort sett små og mindre bedrifter. Og det er den der veksten i de små bedriftene vi må stimulere til enda mer. For de kan jo godt bli stor. Eller at man, som du sier, det er ikke så mange av de store hovedkontorene som tilhører Tromsø. Eller, hva du tror man kan gjøre for å bli attraktiv nok for det? Er man kanskje litt for ambisiøst og tenker at vi skal ha det i Tromsø? Eller er det, kan man gjøre enkle grep som gjør at vi rett og slett får hovedkontoret hit og kan skape enda mer arbeidsplasser der? Det hadde jo vært fantastisk hvis det var mulig. Ja. Jeg tror vi må være enda mer pågående. Vi må besøke dem, de store kontorene, store bedriftene, og si, hva trenger dere? Hva kan vi gjøre for at dere skal bygge videre ut her? Dere skal etablere hovedkontoret her. Dere skal ha en vekst her. Og så må vi ikke tenke på at ofte fikk de det, og så fikk de det. Nei, vi må legge til rette. Og si, ja, ok, det er det dere trenger for å vokse. Så skal vi gjøre hva vi kan for å få det til. Så vi må være mer pågående for å få den her veksten.
det man har sett i USA er at man lokker mye med sånne skattefordeler og sånn. Men det er vel ikke like relevant for oss fra et Tromsø-perspektiv da. Du ser Amazon i USA som på en måte vil dra dit der de får mest igjen for det. Det må ikke bli en sånn konkurranse heller, kanskje, hvor man... Nei, det, og der, der, den konkurransen vinner vi ikke. Men vi kan jo tenke på at vi tenker å skyte opp eiendomsskatten så veldig høyt. For hver enkelt krone betyr noe. Det betyr jo mye for den enkelte person også. Så klarer vi å redusere og fjerne eiendomsskatten, så vil jo ikke den bompengeavgiften bli så dyr heller. Eller i hvert fall de pengene du skal ut med. Så vi må tenke på det, og bedriftene er jo veldig tydelige på at de vil tenke hvor det er mest lønnsomt å legge seg og etablere seg. Nei, for det du snakker om med hovedkontoret, du har jo Hurtigruten for eksempel, da, som er et hovedkontor her i Tromsø, som er en enorm bedrift i norsk sammenheng, men er en reiselivsaktør og som beveger seg enda lenger nord på kysten. Og det er jo kanskje problemet med at de har ikke core business her oppe. Og det er jo den utfordringen som vi har diskutert. Hvordan skal vi fortelle at vi faktisk har både kompetanse, arealer og ressurser til å gjennomføre det der. Ja, for vi har kompetanse, og jeg har pratet med noen næringslivs, andre næringslivsfolk og sier at det er ikke så veldig vanskelig å rekruttere. Tromsø er attraktivt. Og det at du er en ok by, du har masse ting du kan gjøre rundt, om du er opptatt av fjellturer eller andre ting. Og så har du et universitet, og du har et variert arbeidsmarked. Så det er alt tilsier at Tromsø skal fortsette å ha en positiv vekst. Ja, altså jeg må jo si at hvis du ser på, hvis du skulle ha lagt inn en søknad på Tromsø, så du har jo 10 minutter til alt. Og hvordan byer i verden har det? Og det er jo i seg selv et konkurransefortrinn som vi burde bruke enda mer til å tiltrekke oss de beste hjernene, som igjen gjør at vi vokser. Ja, vi må kanskje bli flinkere til å markedsføre oss på det. Fordi Tromsø har veldig mye for seg. Men da må vi også rydde opp i den, skal vi si, vår egen økonomi, sånn at ikke du er i tvil om at du har en god skole her. Du er ikke i tvil om at eldreomsorgen er god, og den vil ta vare på deg. Hvis det begynner å befeste seg i Tromsø, så går det så dårlig økonomisk, man må kutte på det ene eller andre. Den kan vi ikke ha. Når det er sagt, så synes jeg det er underlig. Det er ingen by i Nord-Norge, knapt nok i Norge, som burde ha det bedre forutsetninger for å gå bra økonomisk. Vi har en relativt ung befolkning, godt utdannet, folk flytter til hit. Så alt skulle tilsi at man skulle ha en god økonomi til å ha mange gode satsinger, stimulere til vekst både her og der. Det er noe vi alle sammen, alle politikere, må sette oss ned og finne ut hvordan vi skal løse. Det er ikke helt en bedrift som Hurtigruta. Det er jo ikke kanskje helt tilfellig at en sånn type bedrift etableres her oppe. For vi har jo den enorme fordelen med reiselivet her. Og at vi faktisk er nummer 3 i verden på TripAdvisor av eksotiske steder å dra til. Jeg mener jo at bransjen er litt fersk enn der oppe. At det kreves en konsolidering og en profesjonalisering av den bransjen der. Kan kommunen bidra til noe sånt? For å faktisk... jeg tenker helt fra utdanningsnivå nesten, at man kunne hatt enda mer spisset mot akkurat det sånn. Det kan bli en kjempe X-faktor for Tromsø hvis vi kan skape kjempegode reiselivsbedrifter der oppe. Ja, man burde jo satse enda mer på gode guider, gode tilretteleggere. Og så må kommunen tilrettelegge for den turismen som er i vekst. Det kan ikke være sånn at du har 10 turistbusser stående ut på en liten plass, og så går de i fjæra og gjør fra seg, og kaster søppelet. Selvfølgelig, hvis man ikke har noe alternativ, så vil jo det skje. Og vi må ha den vekst som er god, og da må vi tilrettelegge for den veksten. Ellers så får vi motstand. Befolkningen synes jo ikke det er særlig morsomt. Hvis du bor på utsida på Kvalia, sant, og på en liten plass, og så får du hver dag en 5-10 turistbusser som går rundt i hagen, og det er jo ikke noe koselig. Da mister det litt av den gløden og den fordelen med å ha
turister som legger fra seg penger, som får en vekst. Så vi må tilrette, som kommune, så må vi tilrettelegge bedre, fordi at det her gir jo skattepenger, det gir jo en vekst. Plutselig så er vinteren blitt den store. Ja. Gamle dager, nei, våkte opp, så var jo, vinteren var jo, det var jo stille og mørkt. Det var jo sommeren, midnattssola, da kom jo de her rullende bussene, du kan si, med rullende hotellene, tyske bussene med tilhenger med der de lå og sov. Men det er jo viktig å si det, altså det er jo ikke mengden i turister som er viktig. Altså det er jo kvaliteten og hva vi leverer. Altså vi må jo ikke glemme at vi er i Norge, som er lite, og vi er i Tromsø, så vi er jo, i det meste vi gjør, så er vi en nisjeaktør. Ja. Da må vi kanskje fokusere mer på å få mer ut av den nisjen. Både kvalitetsmessig, prismessig, bærekraftmessig, så ikke vi får sånne situasjoner. Altså, nå kjenner ikke jeg til Lofoten så godt da, men det er jo klart, de bildene du beskriver nå kan jo på en måte være en advarsel. Ja, den er jo på vei til å være her også. Den er jo litt her også. I Lofoten har vi sett enda sterkere grad. Og folk kommer hit, for det er selvfølgelig midnattssol, og du har bad, og du har alle de tingene der. Men de kommer også hit fordi at det er et godt miljø. Det er bærekraftig. Det er en annen turisme. Og hvis vi skal fortsette med det, så må vi tenke miljø. Da må vi tenke hvordan skal vi bevare den naturen her, sånn at den er interessant å komme og besøke. Så den er interessant å bo i. Ikke minst. Fordi jeg har jo lyst til å bo her. Og da skal vi ha en godt miljø rundt oss. Et annet godt argument i forhold til det er jo også at i det øyeblikket vi ikke leverer den servicen som vi burde til turisterne, så sprer det seg fort at vi ønsker ikke å komme tilbake til Tromsø. Nei. Og da er vips plutselig næring som begynte å bli stor på tur bort. Sånn at det er jo også et argument for at vi må legge til rette for det her. Det er en gave vi må forvalte. Og at det kan være egentlig kanskje mer et onde hvis det ikke er organisert, men at det kan være en fantastisk ressurs hvis vi forvalter det rett og ser på det som en voksende næring hvor Tromsø kan hente frukter i mange år. Jeg tror det er et stort potensial, og jeg tror at forvalter vi det på en god måte, så kommer det her til å vokse enda mer enn det som vi ser i dag. Vi kan jo enkle ting som det å ha landstrøm for cruisebåtene, og si at du får ikke komme til Tromsø hvis ikke du kobler deg på. Men da må vi tilrettelegge for de tingene der. Så vi må tilrettelegge for et bedre miljø og stille krav til de som kommer. At de må oppføre seg deretter. For det er jo ikke en veldig bærekraftig næring, dessverre. Det innehar jo transport, men samtidig så kan jo vi i Tromsø i hvert fall gjøre det ytterste for at det blir så bærekraftig som mulig, og at vi ivaretar vårs innbyggere interesse, og det med blant annet luftstøv her, og luftkvaliteten her, som har vært fantastisk tidligere, som nå er, det er nesten litt synd hvor dårlig den er blitt, med vinterdekkene, og hvis du springer langs veien, så når du kommer hjem, så snuter du deg, og så er det grått på papir, og det er jo faktum. Ja, det er jo, sånn skal det ikke være. Nei. Det må vi gjøre noe med. Mm. Har dere tydelige tiltak der også på miljøsiden, uten at vi, bompengedebatten har vært tatt så mange andre plass, så den skal du slippe å ta her, altså. Men det man må huske på, at den regjeringen som sitter nå, man skulle kanskje ikke tro det, men den regjeringen som leder av Erna Solberg, har i byvekstavtalen en nullvekst i biltrafikk. Det er egentlig ganske ekstremt miljømessig. Vi får kanskje ikke kredit for det, men det er faktisk ingen andre regjeringer eller noen som har stilt sånne krav. Så det er et ønske, og jeg som er de konservative, man skal jo bevare for å utvikle. Og jeg vil bevare de positive tingene som vi har. Så vi må få biltrafikken ned. Vi må se på, skal man kjøre med piggdekk? Nå blir jo piggfri dekkene bedre og bedre. Og det er flere og flere elbiler, så forurensningen går jo ned. Så jeg ser lyst på det. Det går mye raskere, fordi at man har satt avgiftskrav, eller fjernet avgiftene på elbilene, har gjort at den har eksplodert i Norge. Nå kommer jo batterikapasiteten er jo så god at det er ikke noe problem når du kan kjøre 50 bil.
så holder de massevis. Så jeg tror jo at det kommer mer fordi at utviklingen går i den retningen. Jeg håper jo også at man kan ha elfly på sikt også, som gjør at ikke det blir en stor belastning. Så må jeg jo si at den rollen som du går inn i nå, som ordførerkandidat og det her, så er du en leder. Du skal gjøre valg som ikke er så populære blant alle. Hvordan forholder du deg til at noen liker det du sier, mens andre, de skyr det? Det har jeg faktisk ikke noe problem med. Og det var jo kanskje som vi snakket om innledningsvis, det at man har forskjellige syn på saken. Og det må man bare akseptere. Jeg har vært leder i 20-25 år. Og da er jo sånn at du tar beslutninger som ikke alle liker. Fordi at du mener det er det beste for bedriften, eller for den saken man jobber med. Og det må man rett og slett stå i. Og det har jeg vært vant til å stå i, at det ikke alle som er enige. Men vi gjennomfører det vi har besluttet, og det som vi synes er fornuftig. Så av og til så går det litt, når det er litt vanskelig avgjørelse, så går det litt ut av meg selv, og så vurderer alternativene, og så det som er fornuftig å gjøre, ok, så må jeg gjøre, selv om det er ondt og smertefullt, og det er tungt å gjøre, så må man bare gjøre det. Jeg husker en gang jeg var på høyskolen i Tromsø, så var vi i en sånn situasjon. Økonomien var helt elendig. Man rekrutterte dårlig til ingeniørutdanningene, og så man var egentlig på vei inn i en vegg med full gass, og bevilgningene og pengene kom til å reduseres hvert år. Det var sånn at du kom til september, så måtte man det var ikke nærmest lov å kopi, og ingen fikk lov å reise, fordi at pengene var brukt opp, forutom lønnene. Og da, ok, vi måtte gjennomføre kutt, så vi fikk gjennomført faktisk at vi kutta ned 40% av ingeniørutdanningene. Sa opp 20% av de ansatte. Dette må gjøres på en god, fornuftig måte, og en transparent. Det ble gjort på en sånn måte at i løpet av 3 måneder så var det gjennomført, og det ble en mye bedre situasjon. Vi rekrutterte nye, fikk nye utdanninger og så videre. På sikt så ble det mye flere ansatte. Men du måtte gjennom en sånn fase. Og da tenkte jeg at når vi startet på det, ok, jeg er nødt til å gjøre det, men jeg regner med at jeg er nødt til å slutte når jeg er ferdig. Fordi at da er jeg så lite populær. At da må jeg slutte. Men det var ikke snakk om å ikke gjøre det. Fordi at det var det eneste som var rett å gjøre. Men når jeg da sluttet på høyskolen, så var vi 50% flere ansatte enn jeg begynte. Og vi gikk i flere millioner i pluss hvert år på den avdelingen. Så av og til så må du ta noen sånne tøffe valg som leder. Men det er ikke egentlig alternativ. Det er ikke noe særlig morsomt. Og når det gjelder kommunen, så kommer 2020 til å bli et tøft år. Hvordan får du det beste ut av det? Sånn som for leder har du jo mange under deg. Og jeg tenker jo, du har sikkert gjort noen erfaringer hvordan du spiller lag god. Hvordan lederfilosofi har du, og hvordan klarer du å få det beste ut av andre under deg, spesielt? Ja, det er jo vanskelig å si det selv, men jeg vet ikke. Jeg setter mål og kanskje er tydelig på hvor vi skal. Og stoler på at folk får stor frihet til å løse oppgaven innenfor de rammene. For jeg tror jeg sitter ikke med svarene. Jeg sitter ikke med alle løsningene, og den lederen som tror at man har alle svarene og vet hva man skal gjøre til enhver tid, de tror jeg ikke på. Når det gjelder kommunen, så tror jeg faktisk at svarene sitter hos de ansatte. De som jobber med de forskjellige tingene som er utfordrende, de vet jo nok sannsynligvis hva man bør gjøre. Og det å bruke den kompetansen man har i bedriften til å snu ting, eller til å få til endringer. Så det er ikke noe at politikerne skal sette seg på sin høye hest og si at sånn og sånn skal vi gjøre ferdig med det. Jeg tror vi må ha en dialog og få med folk.
Og det er kanskje den erfaringen jeg har med å jobbe i en stor organisasjon. Det med at du vet at det er jo ikke, vi får jo ikke fremover bare fordi at jeg sitter på et kontor og sier at nå skal vi gå fremover. Det er jo fordi at alle sammen føler at det her er, har man lyst til å gjøre. Skape den entusiasmen og rett og slett gi litt bensin på bålet til de ansatte at det her trives vi med å gjøre. Og ja, jeg tror at de aller fleste går på jobb hver dag fordi at de har lyst til å gjøre en forskjell. Som leder så må du rydde veien sånn at de får lov å gjøre den forskjellen. Og så får du den veksten. Du må jo ha en retning å gå i. Vi skal bygge et Tromsø som er fantastisk. Som er bra for oss som bor her, men også for de som er i omlandet, som er i Troms og Finnmark. Vi skal være hovedstaden her. På den måten så blir vi stor og sterk. Vi får betydning nasjonalt. Og det er morsomt når man klarer å få til de tingene her. Så for å liksom runde det litt opp, så tenker jeg at når alle tromsværingene kan stå på morgenen og glede seg til å gå ut og liksom skape vekst, så har Hans-Petter Kvål lykkes med strategien. Ja. Tusen takk, Hans-Petter, for at du kom i Bunnpodden. Takk skal du ha.